Forbruksdepartementet ble etablert på midten av 70-tallet og et av de viktigste departementene i statsapparatet. I dag ledes departementet av statssekretær Roger Kinstad. Forbruksdepartementet ble opprettet i 1975, da oljepengene strømmet inn i norske statskassen. Og det var jo enorme mengder. Og så opprettet man Forbruksdepartementet for at man skulle forbruke alle de pengene som de andre departementene ikke klarte å forbruke. Forbruksdepartementet har over 300 ansatte og håndterer over 100 milliarder kroner hvert år. Nå skal vi se dette her. Alt dette er jo penger som konstant ruller inn til vårt departement. Og i løpet av årets utløp så skal altså den stå på null. Du må bare kjøpe. Ja, absolutt. Greit? Ja. Skryteveggen vår, den er vi stolte av. Dette er virkelig vår store suksesshistorie, Mongstad. Altså 16 milliarder i underskudd. Bare sånn. Den er vi stolte av. Og så har vi Holmenkollbakken. 600 millioner kroner overskrevet vi med her. Jeg mener selv at vi kunne klart mye, mye mer. Men det er alltid noen som skal bremse litt. Overskridelser, jeg elsker det ordet. Her har vi nødsambandet, også en suksesshistorie. 4,7 milliarder på noe som praktisk talt altså ikke virker. Altså, vårt mandat er jo å forbruke pengene. Og da prøver vi å finne verdier som hverken har en slags verdi, eller som noensinne kommer til å få en slags. Du, hvorfor har vi plutselig oppe på 40 milliarder? Steik, vet du hva, er det noe å innkalle etter tastemøte? Jeg sender agendaen. All right. Nå er det altså produksjonsproblemer i Gulfen, og da fyker norske oljeprisene opp, og så blir vi sittende igjen med ekstraarbeidet. Hva er det her for noe? Det er ostetoll. Ostetoll? Mm. Er det betalt i kontanter? Ja. Euro? Ja. Det står jo så forbasket høyt i kursen. Se her. Altså, kan politikerne aldri lære? De innfører den ene tollsatsen, den ene avgiften etter den andre, og så klarer de ikke å bruke pengene. Sett deg ned. Vi har dårlig tid. Har vi noe nytt på blokka? Ja, vi kan få en skulpturpark i Japan til 120 millioner dollar. Skulpturpark? Dere vet hva jeg mener om kunst. Kunst er farlig. Kunst er skummelt. Plutselig så er det jævlig mye verdt. Nei. Det er bare at den er borte til våren. Borte? Ja, det er en isskulpturpark. Nå er vi snakker. Rar ikke, skal vi gi deg en blant annet.